frykt ikke framand kar. Det mange med deg som ikke vet hva FAFO for noe. Hva de gjør. Hva de driver med. Et navn. FAFO. Thank you.
Oh,
av et fuckings datalagringsdirektiv. Hva blir det neste? Hva vil dette si?
Jag beklagar. Jag mår så duppedaligt. Jag var på fest igår söndag och fick inte lagt mig för klockan 12:30. Jo, Gösta, jag är enig att det här var dumt det här. Det är ju ingen som har tjänat med en sån ordning. Ja. Nej, ja, men sån är det. Kanske vinner varje gång, vet du. Du har sin röjk då. Jag gick inte på sten och sökte skogens ro. Då hörde jag följande ljud som sa Vi vill inte ha någon skulpturpark här. Vi vill inte ha någon skulpturpark i Skärven. Vi vill ha Skärven akkurat slik som den är. Sitter litt selv, for ikke å bli galt.
men ingen ser vel hvor fart jeg har det. Si meg, er det bare jeg her som sitter på veien av meg? En hel nasjon av navlebeskuende egoister som tror alt bare handler om sitt og om seg. Ja, det gjør meg deprimert. Norge er en jammerdal. Tror jeg må si det selv for ikke å bli splitter ginegal. Krysse Kanada i skidress av papir og sykle opp og ned Mount Everest på rusten dame sykkel uten gir. Du vil etablere diamantbutikk i slummen i Mumbai i kompaniskap med en gründer du har møtt. Nigeria, Sudan, Sudan.
har ambisjoner om å styre Mexikos narkokartell. Å være over bordell, pappa på Bangkoks hippeste bordell. Du vil trene opp en egen hær av leiesoldater i Sudan og drive handel med Korea og Iran med gamle sovjetstaters lager av uran.